Som vi har hørt tidligere på morgenen, så foreslår Rødt i utkastet til program for neste stortingsperiode langt høyere avgifter på luksusforbruk. Vi snakker da om slikt som elavgifter, bompengene og avgiftene på flybilletten skal være høyere for de som tjener mer og forbruker mest. Marie Sneve Martinussen, du er nestleder i Rødt og leder i programkomiteen. God morgen. God morgen. Forklar først hva dere vil oppnå med dette. Går utslippene ned? De siste årene så har miljøavgiftene økt. Denne regjeringen har økt CO2-avgifter, elavgifter, flyavgifter, momsen og bompengene. Og det er avgifter som ikke skiller mellom fattig og rik, og derfor rammer skjevt. Rødt mener at vi trenger en ny linje i miljøpolitikken, der vi sier at rettferdige miljøavgifter må differensiere med på inntekt, forbruk og geografi. Og da har vi foreslått blant annet, som du nevner, en avgift på flyreiser mellom de store byene i Sør-Norge, der avgiften er null første gang du flyr, men mer jo mer du flyr, og ikke minst hvis du krever mer luksus og plass i lufta, så mener man at vi også der bør betale en høyere avgift på for eksempel businessbilletter. Så det, der handler det altså om hvor mange ganger man flyr da, men når er det inntekter som skal bestemme da? Vi mener for eksempel i bomringen så har vi sett et voldsomt opprør de siste årene mot bompenger. Vi vil jo helst ikke ha bompenger og ikke bygge de store motorveiene, men så lenge bompengene finnes, så mener vi at det trengs et sosialt element som gjør at det blir forskjell på dem som bor et sted der du kan velge noe annet, men også forskjell på dem som har lav inntekt. Nå nevnte du flyeksempelet, men hvordan definerer du ellers når det blir unødvendig luksusforbruk, for eksempel på strøm? Ja, vi har jo foreslått to trinn på elavgiften, sånn at du kan skille mellom et helt ordinært forbruk og et unødvendig luksusforbruk. La oss si at du har mange hytter på mange kvadrat, du har et oppvarmet boblebasseng, en oppvarmet innkjørsel, et oppvarmet basseng. Jeg mener at det er unødvendig forbruk. Og det som er poenget her er jo at ofte så forholder vi oss til miljøpolitikken som at det ikke er forskjell på folk. Eksempel da. Når blir det unødvendig forbruk da? Vi har jo ikke satt en linje eksakt det. Vi har sagt at de vil utrede et sånt her prinsipp. Vi lurer på om de andre... Det vil vel komme før hytte nummer to og boblebadet går vi ut fra? Poenget er at den aller rikeste, den rikeste 1% i verden, de slipper ut dobbelt så mye klimagassutslipp som den fattigste 50%. Hvis vi skal ha en handlekraftig miljøpolitikk, så må vi skjønne at det er forskjell på folk, og da må også miljøpolitikken gjøre forskjell på folk. Okay, det var prinsippet. Det hørtes ikke ut som dere har satt grenser helt enda. Men Stefan Heggelund, miljøpolitisk talsperson i Høyre. Vi har hørt et par setninger med dine innvendinger i nyhetssendingene. Kan du utdype hvorfor du er skeptisk til dette? Jeg kan bare begynne med å si at jeg trodde aldri jeg skulle si det her, men jeg forstår faktisk hvor Rødt kommer fra. Du er verden. Ja, fordi, grunnen til det er fordi at i klimapolitikken så er det slik at du vil kunne få noen uheldige fordelingsmekanismer, absolutt, som det er viktig å motvirke. Men det undersøker jo også hvor viktig det er at den klimapolitikken som føres bidrar til økonomisk vekst, innovasjon, verdiskaping, nye arbeidsplasser. Dessverre så ser ikke jeg at dette forslaget bidrar til det, eller egentlig at det bidrar til spesielt god klimapolitikk for å få utslippene ned. Ta fordelingen først da. Hvorfor bidrar det ikke til bedre fordeling? Nei, altså, det første jeg tenker med dette forslaget er jo at det vil bli et utrolig tungrådd, byråkratisk system. Og det var jo sånn i gamle dager i Norge, at det var nesten helt umulig å sette seg inn i skattesystemet, vanskelig å forstå. Man hadde mange byråkrater som forsto sine ting, og er det én ting vi lærte av skatteforliket i 92, da var jeg 8 år da, men hvis du liksom leser tilbake og lærer av det, så var det at man trenger et skattesystem som enkelt å forstå for vanlige folk, går an å sette seg inn i, at du ikke kan ha masse særordninger som hver men, seg løser hver sin ting. Men Heggelund, i 92 var det ingen som visste hva en app var heller, så det er kanskje noe som ligger bedre til rett. Men poenget er at da laget du et skattesystem som var mer effektivt og omfordelende. Og vi skal ha et omfordelende skattesystem, det er veldig viktig, og det er derfor 10% av de rikeste betaler 40% av inntektsskatten, men så må du også ha en effektiv klimapolitikk som bidrar til å få utslippene ned. Du vil ikke at avgifter skal være omfordelende? Jo, altså man kan ha, for så vidt ha omfordeling av avgiftssystemet, men poenget er at det blir ikke noe særlig god klimapolitikk av det, og derfor er det viktig at man bruker skattesystemet til det det er ment å bruke som. Ja, det skal omfordeles, men du skal også få utslippene ned, og da vil du ha et system som både er bra for klima, og som hjelper folk med å løftes ut av fattigdom og så videre. Det jeg tror er et problem fremover nå, er at vi ser at vi ikke får ned klimagassutslippene raskt nok, blant annet fordi vi holder fast på en gammeldags idé om at avgiften må være helt lik for alle. Fordi da blir det vanskelig å øke
øke CO2-avgiften, fordi de som bor i distriktene ikke kan kjøre noe annet enn bil. Da blir det vanskelig å øke flyavgiften, fordi de som skal til Kirkenes, sånn som meg, kan ikke ta tog til Kirkenes. Derfor må vi faktisk skille mellom folk hvis vi skal få en handlekraftig miljøpolitikk der vi kan kutte utslipp. Og det vi foreslår er jo å innse at verden har beveget seg ganske mye siden 1992. Vi har både fått digitale løsninger og apper og strukturer som gjør at du kan betale ulike priser. Det gjør vi på mange måter. Og så er det sånn at det er litt interessant å se Høyre være veldig mot kontroll og byråkrati når det er nettopp det man har for eksempel i NAV mot de syke og fattige. De må levere skjema og møte opp, mens for de som flyr business class eller first class billetter, så er det tydeligvis vanskelig å ha kontroll. Kan du fortelle meg at hvorfor det har noe å si hvor i flyet du sitter, for hvor mye flyet slipper ut. Altså poenget mitt er, dette har ingenting med klimapolitikk å gjøre, men bare la oss ta det dere foreslår på elavgiften for eksempel. Altså for det første så er jo elavgiften selvfølgelig i dag innredet slik at hvis du bruker mye strøm og har et luksusforbruk, så betaler du mer i elavgift enn folk som bruker mindre strøm. Men problemet i systemet... Ikke per kilowattime. Det vil i hvert fall si at de skal ha flat skatt, alle skal betale litt samme prosent skatt, inntektsskatt. Ja. Det er ikke omfordelende. Nei, men hvis du bruker mer kilowattimer og har et luksusforbruk, så betaler du også mer elavgift, men på utfordringen når det gjelder systemet her, når vi skal elektrifisere Norge sånn som vi er på vei til å gjøre nå, er jo ikke det. Men det er jo at det er så mange som bruker strømmen samtidig. Så dere løser egentlig et problem vi ikke har, mens vi i stedet må løse det problemet at vi må få bedre kapasitet på nettet, blant annet ved at man innretter systemet slik at ikke alle bruker all strøm samtidig. Noe annet som er nytt siden 1992 er klimaproblemet, altså det at vi har behov for å bruke avgifter, ikke for å redusere folks bruk av alkohol og røyk. Folk må ikke drikke og må ikke røyke, men folk må varme opp husene sine, og mange må også bruke bil. Og derfor vi mener at hvis man skal fortsette å bruke miljøavgifter som et viktig del av miljøpolitikken, så må de være rettferdige, for du kan ikke velge bort å varme opp huset ditt, og for veldig mange er det også heller ikke aktuelt. Men Martinussen, jeg er nysgjerrig på en del av resonemanget rundt effektiviteten, for hvis halvparten av Norges befolkning flyr to flyturer, så det er 5,5 millioner flyturer. Hvis 10 000 rikinger flyr 40 ganger hver, så er det en tiddel av det. Er ikke det sånn at det er mest effektivt å ha avgifter på de store massene? Det er de aller rikeste som slipper ut mest CO2-avgift. Oxfam la frem en rapport per person. Det var Oxfam... Men i sum? I sum også, altså... Den rapporten som kom i dag viste at 1% av de rikeste i verden slipper ut dobbelt så mye utslipp som de 50% fattigste. Og det blir jo altså per person ekstremt mye mer. Og det viser at det er dem som flyr ikke en eller to ganger i året, men dem som i Norge da flyr mellom Oslo og Bergen mange ganger i uka for å dra på møter. Det er den flytransporten vi må ned. Og jeg har tidligere vært i debatt mot Høyre der jeg har spurt, vil man ha ned flytransporten? Fordi det er mistenket at man egentlig ikke vil det, og da skjønner jeg at rettferdige miljøavgifter kanskje ikke er så viktig. Men hvis målet er å få ned transporten, så må vi si hvem skal slutte å fly. Jeg mener dem som flyr møtereiser flere ganger i uka, de må slutte å fly. De som skal på bestemorbesøk en gang i året, kanskje ikke. Hege Lund, hvis en hadde skikkelig økende avgifter, jo mer du gjør av en miljøøydende handling, så kunne det jo hatt en effekt, vel? Ja, du ville jo gjort sånn at det var bare de rikeste som kunne fly, og nå er det slik at... Nei, det sier jo ikke. Hun sier jo at det er for det. Ja, på første reise, men det ville jo fortsatt vært en forskjell på fattig og rik, hvor mye du kunne fly. For eksempel, hvis du var i et langdistanse kjæresteforhold, for eksempel, så hadde det vært mye enklere for en rik å besøke kjæresten sin ofte enn en fattig å besøke kjæresten sin ofte. Det blir ikke rettferdighet av det. Og så er det en annen ting. Det er at hvis du innretter avgiftssystemet på denne måten, i stedet for å gjøre det slik vi gjør, så klarer du heller ikke bruke avgiftssystemet for å bidra til teknologi og innovasjon. For eksempel gjennom den elbilpolitikken som vi har ført i Norge, som vi har fordi at fra og med 2025 så skal alle nybiler som selges være nullutslippsbiler. Det ville altså ikke vært mulig å gjøre med det systemet du foreslår her, og det er jo derfor jeg også ser at i programforslaget deres så foreslår dere også å legge vekk. Nå tar musikken av Hege Lund. Siste ordet gikk til Høyre i denne runden. Takk for debatten. Programleder var Håvard Grønli.